Vi har jo snakket litt om det, og vi nå ser litt på Johannes åpenbaring. Til det er det bare å si også det at det er en lang bok, ikke sant? 22 kapitler og masse hemmeligheter, den kanskje mest innholdsrike gruvegangen i hele skriften, og går løs på. Og jeg vil ikke påstå at jeg her og nå på stående fot har åpenbarelse over hver krinkel og krok i denne boka, men jeg tror at jeg kan få det underveis. Det er det som der står, hans mot vokste ettersom han skred frem på Herrens vei, så tror vi det, at ting kan åpenbares underveis. I Johannes åpenbaring, la oss bare lese det første verset. Jesu Kristi åpenbaring, som Gud ga han, for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Og han sendte bu ved sin engel og kunngjorde i tegn for sin tjener Johannes, som har vitnet om Guds ord, og Jesu Kristi vitnesbyrd, alt det han så. Så her har vi liksom bare selve prologen, selve introduksjonen av de som liksom er aktørene i boka. Det er Jesu Kristi åpenbaring. Så heter den altså Johannes åpenbaring, men det er Jesu åpenbaring. Jesu Kristi åpenbaring som Gud ga Johannes, men som Jesus hadde fått av Gud. Så her må vi holde tunga etter munnen, så vi vil komme frem til etter hvert, at her har du altså Gud, som har betrodd hele åpenbaringen av sitt ord til å komme frem gjennom Jesus Kristus. Det er han som er ordet. Men det er Gud, den evige Gud, som er kraften i det. Og vi som tror på en Gud, vi forstår sikkert den sammenhengen, som vi møter mange andre steder i skriften, at Jesus sier ingenting av det sier jeg av meg selv. Men jeg sier det fordi at Gud er i meg. Jeg sier det fordi at jeg er Gud. Ikke sant? Det var jo ordet var i begynnelsen hos Gud. Ordet var Gud, og så ble ordet kjød. Så her har vi det. Så har vi to aktører til. Det er Johannes, som sitter her på Patmos i fangenskap. Og så har vi en engel som kommer da og åpenbarer det som Gud har åpenbart gjennom Jesus Kristus, det åpenbarer Jesus for en engel, som igjen åpenbarer for Johannes, og så åpenbarer Johannes det da til de som Gud har utvalgt til å forstå den åpenbaringen. Og det slettes ikke alle. Det er et lite mikroskopisk mindretall av verdens befolkning som i det hele tatt er betrodd å få del i den åpenbaringen. Så er det antagelig skrevet, dette her i år 96, etter Kristus, fra år 86 til 96, noe rundt om det, så er det alltid mange meninger om mange ting, og jeg skal ikke forstyrre der eller trøtte der med de meningene. Men sånn er det med alt når teologien skal begynne å skrive om tingen, så er det alltid sånn, skrev Johannes dette på Patmos, eller skrev han det etter at han ble løslatt fra fangenskapet og kom tilbake til menigheten der han tilhørte, skrev han det her eller der. Så er det mange ting som tyder på at han skrev det på Patmos. Og det velger vi å tro, at han skrev det på Patmos. For det ser vi for eksempel når han skriver om de syv tordenrøstene, så skrev han straks, så vil jeg til å skrive det, men ånden sa skriv det ikke. Så han var i ferd med å skrive fortløpende, ettersom han fikk åpenbarelse. Så det er det som er utgangspunktet, at det er skrevet kanskje i år 96 under keiser Domitian. Og det er kanskje en litt viktig ting som vi kommer inn på senere. Så er det skrevet på Patmos, som ligger i Egeerhavet, og hele boka den er konsentrert om et syvtalsmønster, som vi kommer frem etter hvert til de forskjellige tingene. Det er syvtalshendinger, og dette syvtallet er veldig viktig å få med seg. Mange, mange ting, kan man nevne fleng, syv seil, syv siste plager, syv basuner, syv lysestager, syv stjerner. Og disse syv stjernene er syv engler, som da er som er syv angelos, som er syv budbringere. Og så har vi da syv tordenrøster og syv, de syv Guds øyne. Og så finner vi at det er syv ånder. Og mange andre ting som er da er i syv. Og hvorfor er det syv? Er det fordi at det er tallet syv? Det er både tallet syv, men det enda viktigere det er at tallet syv representerer en fullkommenhet i Bibelen. Tallet syv utifra skapelsen, altså så fastsatte Gud tallet syv, skulle være det komplette antall når Gud gjorde ferdig en ting den syvende dag. Så gjorde han ting ferdig,
Han skapte også på den syvende dagen, men han gjorde ting ferdig og hvilte. Etter han gjorde ting ferdig, så hvilte han på den syvende dagen. Så det det som vi finner i det tiende kapittel. Hvis vi går til det tiende kapittel og i det syvende verset, så ser vi her, som vi skal komme inn på senere, mer i detalj da. Så står det i det syvende verset, men i de dager, da den syvende engels røst ble hørt, når han skal blåse i basun, da skal Guds hemmelighet være fullbyrdet, således som han forkynte for sine tjenere, profetene. Og det finner vi da i Daniel 12 kapittel og 9 vers og mange andre steder, at det at profetene måtte hvile inntil dagen kom, da det samlede profetiske vitnesbyrd skulle settes punktum for og fullstendig oppfylles. Og det når den syvende engel blåste i basun, så skulle altså den samlede hemmelighet. Så tallet syv er ikke bare syv profeter eller syv hemmeligheter, men det den samlede hemmelighet som skal oppfylles i, gjennom Johannes åpenbaring. Så har vi dette ordet som vårt norske ord av åpenbaring er oversatt fra apokalypso, apokalypso, som betyr altså avdekke eller å pakke ut, ta ut ifra noe som skjuler det, det er apokalypto. Det er en avdekking og en utpakking, og la meg si det bare sånn at det finnes ingen andre enn den hellige ånd som kan gjøre det. Det er bare en som har evnen til å kunne pakke ting ut ifra sitt skjulested, og det er den hellige ånd. Og det er det Jesus også sier, når han taler i Johannes evangelium 15, eller ikke 15, hva han sier det, at når den hellige ånd kommer, så sier han at han skal forkynne deg de siste ting. De siste ting, han skal forkynne deg de kommende ting. Det er bare den hellige ånd som kan gjøre det og forkynne de kommende ting. Så det en utpakking, og til det så har jeg bare lyst til at vi kan lese Efeserbrevet 3. kapittel, og første vers utover der, så sier Paulus, derfor bøyer jeg mine knær, jeg, Paulus Kristi Jesu, fange for deres skyld, dere hedninger, om dere ellers har hørt om husholdningen, med den Guds nåde som er gitt for dere, at han ved åpenbaring har kunngjort meg hemmeligheten, således som det jeg ovenfor har skrevet med få ord. Hvor av dere når dere leser det kan kjenne min innsikt i Kristi hemmelighet, som i de forrige tidsalder ikke er blitt kunngjort for menneskenes barn, således som det nå er åpenbart for hans hellige apostler og profeter i ånden, at hedninger er medarvinger og rår med til legeme og har del med i løftet i Kristus Jesus ved evangeliet. Sånn kan vi ha fortsatt å lese. Men det som han skriver her, det at det en hemmelighet som har lagt skjult i Kristus, og så det en Kristus som har lagt skjult til Gud. Det finner vi i Kolosserbrevet. At disse to hemmelighetene, at Kristus Guds hemmelighet, og menigheten Kristi hemmelighet, ikke sant? Og at i denne hemmeligheten så ligger den fullendelsen av den hemmeligheten lagt ned i Johannes åpenbaring. Vi kan gå til Romerbrevet, det siste kapitlet som er det 16. Og så se hvordan Paulus skriver det også der, i det 16. kapitlet. Så skriver han i det 25. verset, men han som mektig til å styrke dere etter mitt evangelium og Jesu Kristi forkynnelse, etter åpenbaringen av den hemmelighet som har fått tid i evige tider, men nå kommet for lyset og ved profetiske skrifter, etter den evige Guds befaling, kun gjort for alle folk for å virke troens lydighet. Han, den ene vise, Gud, ved Jesus Kristus være æren i all evighet. Amen. Her det altså Paulus skriver at det en hemmelighet som har vært fortidd fra i evige tider. Og han sier som senere i Efesbrevet 1. kapittel, eller 3. kapittel, så skriver han jo at det har aldri tidligere vært forkynt for menneskenes barn. Men på den andre siden så skriver han at det kommet frem i lyset gjennom profetiske skrifter. Så disse hemmelighetene som nå kommet frem i lyset, de lå skjult i profetiske skrifter, i ord og uttrykk og bilder som profeten selv ikke forstod.
men de gransket hvilken eller hva slags tid Kristi ånd som var i dem på forhånd talte om. Så det er det som vi også leser i Åpenbaringen, at Jesu Kristi vitnesbyrd er profeter hos ånd. Nok om det, så er det at åpenbaringen av disse hemmelighetene, den kommer også frem, hvis du går til Apostlenes gjerninger 15. Det som er bare den første kvelden vi sier litt om, det er nemlig hemmelighetene ved åpenbaring. Altså, hva er det hemmeligheter? Det er hemmeligheter som Gud har felt ned i skriften, som lå hemmelighetsfullt gjemt i skriften. Hellige Guds menn talte drevet av den hellige ånd. Det var ikke alltid selv de forstod hva de talte. Og Daniel selv forstod det ikke. Han sa, hva er det det dreier seg om? Hva er det siste av disse ting? Hva er oppfyllelsen av det jeg nå har skrevet om? Så sier han, Daniel, legg deg til hvile. Ved tidens ende skal du oppstå, og så skal du forstå det hele. Så sånn er det med åpenbaringen. At disse åpenbaringene, de kommer også plutselig, når det er behov for det. Og det tror jeg også at vi skal se mer av. Og det skal vi få se og være gjenstand for åpenbarelse av hemmeligheter, ettersom det er behov for det, når tiden er innenfor det. Forstår du? Når tiden er innenfor det, så vil Gud også til den siste menighetstid som vi lever i, som budbringere til den siste menighetstid, som er Laodikea-tid, så vil Gud åpenbare skriftsteder ettersom vi har behov for det. Og når jeg tenker på apostelmøtet som vi finner i Apostlenes gjerninger 15, så er det at vi leser det, at det var en nøyaktig tidspunkt hvor denne åpenbarelsen av Amos, det 7. kapittel, måtte finne sted. Og for dere som har vært med noen år, så husker dere det, at jeg talte om dette som Amos skriver i 7. kapittel, at deretter skal han vende tilbake og gjenoppbygge Davids fallende hytte og mur igjen revnene. Og hvordan dette ordet kommer plutselig inn i et møte som kunne eksplodert hele Guds menighet. Nå er man samlet, altså jøder, og Paulus og Barnabas representerte da hedningemenighetene, som nå var etablert over hele Lille Asia, og Paulus hadde vært og innsatt eldstebrødre i de menighetene, og så kommer det plutselig noen av disse kverulerende judaistene, som hevder at vi kommer fra apostlen, vi kommer fra Juda. Altså vi kommer, og i Juda var det Jerusalem som var hovedmenigheten. Du må huske, Juda på en måte representerte en annen type menighet. Og nå er jeg nødt til bare å komme inn på et liten parentes i det hele. For dere vet at når Israel ble tilbudt evangeliet, så ble det tilbudt evangeliet som et tilbud til Israels samlede menighet. Han kom for å forkynne for menigheten i Israel, som var Guds menighet, da gjennom tusener av år. Ja, men i hvert fall siden 2000 år, eller helt siden Abrahams tid, så var det Israel-folket, det tolvstammige folket, som var Guds menighet. Så er det at Israel ble sett på som en menighet. Det var ikke å si at Guds menighet i Jeriko, Guds menighet i Samaria, eller hva skal jeg si, Guds menighet i Jerusalem, Guds menighet i Berseba, Guds menighet her, Guds menighet der. Det var ikke slik. Guds menighet i Kana, i Galilea, Guds menighet. Det var en menighet. Det var ikke lokalmenigheter. Hele landet var en menighet. Og når da det tilbudet til Israel opphørte, og Gud sa, fra nu av vender vi oss til hedningene. Han sa, riket skal tas fra dere og gis til folk som bærer dets frukt. Så ble altså evangeliet, som Paulus skriver om i det 3. kapittelet i Efesbrevet, overgitt til hedningene. Og så sier han ikke at jeg skal ha en menighet av hedninger, men da er plutselig, da innføres lokal menighetsprinsippet, forstår du? Da er det skrivet til menigheten i Efesus, i Smyrna, i Thyatira, i Pergamum, i Sardes, i Philadelphia, i Laodikea. Da skriver han til menigheten, lokalmenigheten. Og i Apostlenes gjerninger 14 og 13 og 14, så ser du hvordan Gud tok ut i det 13. kapittelet Paulus og Barnabas til det tjeneste som jeg har kalt dem til, og så reiser de ut og holder møter på forskjellige steder, og når mennesker blir vunnet for Gud, så reiser de derfra, og når det er gått en tid, så går de tilbake til de stedene som mennesker er vunnet for Gud, og innsetter eldste i hver by. I Israel var det ikke noe sånt. Peter, han ble utpekt av ånden til å skulle være leder for menigheten av de omskårne.
mens Paulus skulle lede menighetene av de uomskårne. Forstår du? Hedningene. Så her er det altså at disse to tankegangene støter sammen. Og her er det der kommer da representanter ifra de omskårne og skal reise til de uomskårne og fortelle dem, det er greit nok at dere får høre om Jesus, evangeliet, synden, så det er altså blodet, Golgata, men dere må også holde Moseloven. Da er det å omskjæres og feire sabbat og alt dette som hører med til den gamle pakten. Da er det Paulus og Barnabas reiser på vegne av alle de nye menighetene opp til Jerusalem, og så sammenkalles disse to fraksjonene, altså de uomskårne og de omskårne, til dette store apostelmøtet i Apostlenes gjerninger 15. Og da er det at det blir et skarpt ordskifte, står det i det 7. verset. Og Peter reiser seg opp i dette skarpt. Du kan tenke med de hissige gemyttene som er nedover der, fra disse forskjellige landene der nede, så er de mer hissige. Og her er det et skarpt ordskifte. Og så er det at da reiser de seg, en i menigheten er også sier, hvis du leser der i det 15. verset, så står det at Jakob tok til ord og sa, brødre, hør på meg, hør på meg. Plutselig så får han en åpenbaring. Hør på meg. Simon har fortalt hvordan Gud fra første hadde hos omsorg for å få et folk av hedninger for sitt navn. Peter har nemlig fortelt om da de kom til Cornelius' hus, og hvordan Gud hentet ut et folk fra hedningene gjennom Cornelius, italieneren Cornelius og de som hørte til hans hus. Så sier han, og dermed stemmer profetenes ord overens, således som det er skrevet. Og så siterer han Amos 9, 11 og 12, deretter vil jeg vende tilbake og igjen oppbygge Davids fallende hytte, og det nedbrutte av den vil jeg atter oppbygge, og jeg vil igjen oppreise den for at alle andre mennesker skal søke Herren. Ja, alle hedningfolk som mitt navn er blitt nevnt over, sier Herren som gjør dette, og som er kjent av ham fra evighet av. Så her taler altså Jakob om at Amos hadde en åpenbarelse om at det skulle komme en dag, da også hedningene skulle være med i Guds menighet, men ikke alle hedningene, men de som var kjent av ham fra evighet av. Så her er det altså at han bringer utvelgelsen også inn blant hedningene, at akkurat som Gud hadde et utvalgt folk blant jødene, så har han et utvalgt folk i blant hedningene. Og det er veldig interessant. Så her ser du at Paulus, Peter, Jakob, de som Jakob var jo forstander for menigheten i Jerusalem, og de som da Peter og Jakob og de andre der i Jerusalem hadde ansvar for, vi ser jo at det var jo Paulus og Barnabas og Silas og slike som reiste ut til hedningene. Det var de som reiste ut til hedningene. Paulus i første rekke fikk med seg andre etter hvert, mens de andre apostlene ble i Jerusalem og tok seg av å forkynne for de omskårne. Så er det at Peter får spesielle åpenbarelser som gjelder de omskårne. Derfor skriver Peter to brev til de omskårne. Han skriver til de spredte får av Israels hus. Det er sånn han begynner sin brev, ikke sant? Adspredte får, de utlendingene, altså de som er spredt omkring i forskjellige landskaper som hører til Israel. Han hadde en spesiell åpenbarelse når det gjaldt Israels hus, mens Paulus hadde en spesiell åpenbarelse til de uomskårne. Så er det at disse åpenbarelsene går så gjennom skriften. Så taler han da i Johannes åpenbaring om en åpenbarelse Jesu Kristi åpenbaring. Så her er det kommet frem nye ting i forbindelse med åpenbarelsen av hvem Jesus er. La meg bare understreke det. Men det tales også i 1. Peter 4 om en fremtidig åpenbarelse av Jesus. Det er en fremtidig åpenbarelse som 1. Peter 4, la meg bare lese det, 1. Peters brev, det 4. kapittel og det 13. verset. Der står det, men i samme mån som dere har del i Kristi lidelser, skal dere glede dere, for at dere også i hans herlighetsåpenbarelse kan glede dere med jubel. Altså, der kommer en fremtidig dag, da Kristus skal åpenbares i en større herlighet enn den som noen hittil har sett han, hverken apostlene eller oss som lever i dag. Og noe av det er det da som du finner i første Timotheus, hvor du finner i det 6. kapittel, så ser du der at han skriver det 14. og 15. og 16. verset, så skriver han at du skal holde budet rent og ulastelig inntil vår Herre Jesu Kristi åpenbarelse. Ser du?
at her en fremtidig åpenbarelse av hvem Jesus Kristus er. Inntil du, altså inntil vår Herre Jesus Kristi åpenbarelse, som den salige og alene mektige skal vise oss i sin tid. Hvem er den salige og alene mektige? Det er Jesus. For der står at meg er gitt all makt i himmel og på jord. Han har et udelt makt. Han er ikke bare konge, men han er kongenes konge. Han er ikke bare herre, men han er herrenes herre. Så han er den alene mektige, og han skal vise oss i sin tid. Den tiden er ikke kommet. Han som er kongenes konge og herrenes herre, han som alene har udødelighet, som bor i et lys som ingen kan komme til, han som intet menneske har sett eller kan se, han tilhører ære og evig makt. Amen. Dette har jeg talt om før, skal ikke bruke tid på å bevise enda en gang hvem det er, men det er ingen andre enn Jesus. Han lengter etter dagen da han skal åpenbare seg. Han sier, Fader, jeg vil at der hvor jeg er, der skal også de som du har gitt meg, Johannes 17, ikke sant, ypperstepresten i bønn, der skal også de som du har gitt meg være hos meg for at, for at de kan se min herlighet. Ja, men har vi ikke sett den? Nei, vi har bare sett stykkevis. Der kommer altså en dag da hans herlighet vil bli fullt åpenbart, men det er ikke vi i stand til å kunne motta her og nå, men det kommer altså i en fremtidig åpenbarelse. Så er det vi finner det at åpenbarelsen, hvis du tar andre til mot, hvis du tar, ja, vi kan ta andre til Timoteus 1, mens vi er der, og i det første kapittel 9 til 11. verset, så ser vi at han som frelste oss og kalte oss, ser du den i 9. verset? Han som frelste oss og kalte oss med et hellig kall. Det er veldig viktig å lese Bibelen riktig. Ikke han som kalte oss og frelste oss. Alle forkynner vi sier han som kalte oss og frelste oss, men det sier ikke Bibelen. Bibelen sier ikke det. Det er jo sånn alle emissærer og predikanter og vekkelsespredikanter sier, han kalte på meg, og så frelste han meg. Men det er helt motsatt i Bibelen. Han som frelste meg og kalte meg, hans frelse den er evig, men kallet kom siden. Hans frelse den er evig, vi er evig frelste. Vi er medregnet i frelsen hos lammet som ble slaktet før verdens grunnlag. Der ligger min frelse, den er evig. Han frelste oss og kalte oss med et hellig kall. Ikke etter våre gjerninger og etter sitt, men etter sitt forsett og den nåde som er gitt i Kristus Jesus fra evige tider. Ser du? Nåden, den ble ikke gitt etter vi fikk kallet. Nå kalte han meg, og så fikk jeg nåde til å bli frelst. Den evige nåde, nåden, sier han, den er fra evige tider, men den ble åpenbart i kallet når vi fikk det effektive kallet. Men nå er åpenbart ved vår frelser Jesu Kristi åpenbarelse. Han som tilintetgjorde døden og førte livet uforgjengelig fremfor lyset ved evangeliet. Vi kunne ta en hel masse med det, bare la meg stoppe her. Så ser du at det skjer ved Jesu Kristi åpenbarelse. Frelsen kan aldri komme til et menneske uten ved Jesu Kristi åpenbarelse. Det er det som er utgangspunktet for Johans åpenbaring. Det er Jesu Kristi åpenbarelse, og så videreføres vi altså i den åpenbaringen. Hvis du går til 1. Korinterbrev, men hvis du går fra det første kapittel, så ser du da i det 18. verset, så står det at ord om korset, altså det er dette med åpenbarelse, bare hvis understreke, at åpenbarelse, det får ikke vi, fordi vi er så intelligente. Ingen åpenbarelse skriver seg ifra din og min IQ, men fra at Gud rett og slett velger ut mennesker som han alene har bestemt, de menneskene skal jeg åpenbare sannheten for. Det har ingenting med om du har en teologisk skarp hjerne, om du har studert i år etter år, det har ingenting med det å gjøre. Det har med at han har utvalgt deg for, til å få del i det. Han sier, for det at ordet om korset er en dårskap for den som går fortapt, men for oss som ble frelst er det en Guds kraft. Han sier, jeg vil ødelegge de vises visdom og forstand til forstand, vi gjør til intet. Og så, så taler han ned gjennom her, om hvor er de skrifter, hvor er granskerne, hvor er de som har fått visdom, og så taler han ned igjennom dette her, at det er bare noen som har tatt imot det, og det de har tatt imot er Guds visdom. 24. verset, for dem som er kalt, ingen andre, de som er kalt, de som forud er bestemt til hans herlighet,
Jo, det han sier, at de som han forudkjente, de har han forudkalt, de har han forudbestemt, de har han forudherliggjort, og så videre. Forudrettferdiggjort. Altså, alle de som forudkalt, så sier han her, at dem som forudkalt, både jøder og greker, forkynner vi Kristus, Guds kraft og Guds visdom. For Guds dårskap viser en menneske, og Guds svaghet sterkere enn menneskene. For å legge merke til deres kallbrødre, at ikke mange visheter kjødet blir kalt, ikke mange mektige, ikke mange høybårne, men det som er dårlig, og så videre. Så taler han altså om at det har ingenting med menneskekløkt og visdom å gjøre. Det har med åpenbarelse. Så sier han her i det femte verset, for at deres tro ikke skal være grunnet på menneskers visdom, men på Guds kraft, dog visdom taler vi blant de fullkomne, men en visdom som ikke tilhører denne verden, eller denne verdens herre og de som forgår, men som en hemmelighet taler vi Guds visdom, den skjulte, som Gud fra evighet har forutbestemt til vår herlighet, den som ingen av denne verdens herre kjente for, hadde kjent til den, da hadde ikke korsfestet herlighetens herre. Og så taler han om det som øyet ikke så, øret ikke hørte, det som ikke oppkommer noe menneskes tankegang, hjerte, det har Gud beredt for den som elsker. Men oss, sier han, har Gud åpenbart ved sin ånd, for ånden ransaker alle ting, også dybne Gud. Det er utgangspunktet for Johannes åpenbaring. Det er Guds åpenbarelse gitt gjennom en engel til Johannes, for at Johannes skal bringe den videre til de som utvalgt av Gud, til å få disse hemmelighetene pakket ut. Hvis ikke du utvalgt av Gud, så kan du lese til øyet blir stort og vått. Det hjelper ingenting. Man får ikke del i det. For det er det som vår bror leste her, at det naturlige mennesket fjort, tar ikke imot det som hører Guds ånd. Derfor har han en dårskam, for det dømmes åndelig. Slik er det bare. Du vet, jeg har satt og grunnet på disse tingene, og da, i dag også, i Matteus 13, vers 11, så sier Jesus, dere er det gitt å få vite himmelenes rikes hemmeligheter, men til de andre er det ikke gitt. Til dem er det ikke gitt. Han sier, dere er det gitt, for det dere er så smarte, har ingenting med det å gjøre. Han sier, det er mer til det skal. Det var ikke mange mektige høybårne, store, vise, kloke, ingenting av det. Men det er gitt dere å forstå himmelens rikes hemmeligheter, men de andre, sier han, i Matteus 13, vers 11, er de ikke gitt. Så er det bare den ene tingen som vi må slå fast, at all åpenbarelse er sentrert omkring Jesus Kristus. Han sier der i 1. Korinther 4, 1, således skal dere akte oss. Han sier, der skal akte oss, Paulus, Timoteus, Titus, Filemon, Silas, vi som kommer til dere, dere skal akte oss som Kristi tjenere og husholdere eller forvaltere over Guds hemmeligheter. Dere skal akte oss som forvaltere over Guds hemmeligheter. Og hva er en forvalter? En forvalter er ikke noen som har tilegnet seg noe. En forvalter er ikke noen som har skaffet seg noe. En forvalter er en som forvalter noe andre eier. Han forvalter altså andres eiendom. Husholder, han sier det forlanges bare en husholder, en ting, ikke at han skal legge noe til husholdningen og skaffe nye møbler og skaffe nye remedier, men det forlanges bare en ting, at en husholder skal være tro. Det han sier er av en husholder, forlanges bare en ting, at han skal være tro. Derfor så skriver Johannes i åpenbaringen at han sier, skriv alt du ser. Og han skrev alt det han så. En husholder må altså være tro. Han er forvalter over Guds hemmeligheter. Og hva er så Guds hemmelighet? Hva er så Guds hemmelighet? Guds hemmelighet, det er, kan deles opp i mange ting, men for å bare gi det et ganske kjent ansikt, så sier han, stor er gudfryktighetens hemmelighet. Gud blir åpenbart i kjøtt. Hemmelighet nummer en, som er nøkkelen til all forståelse av alle andre hemmeligheter, han sier om Kristi hemmelighet, som er menigheten i Efesbrev 5. Du forstår aldri menigheten hvis du tror på treenigheten. Tror du på treenigheten, så havner du i en organisasjon, eller i statskirke, eller en katolskirke. Du havner aldri i det som Gud hadde tenkt, som er menigheten. Menigheten, sier han, der må enhver bekjenne. Hvor du skal ferdes i Guds menighet, som er sannheten, støtte og grunnvoll, 1. Timoteus 3, 16, hvor du skal ferdes der, så sier han, som er sannheten, støtte og grunnvoll, det er menigheten, hvor enhver må bekjenne. Stor er gudfryktighetens hemmelighet. Gud ble åpenbart til kjød. Så all hemmelighet i skriften sentrerer seg om hovedhemmeligheten. Derfor er det Jesu Kristi åpenbaring som den siste bok i Bibelen begynner med. Det er ikke åpenbaring av treenigheten.
Det er åpenbaringen av en eneste. Ikke sant? Akkurat som Bibelen begynner med. I begynnelsen. I begynnelsen. Hvem er det som er begynnelsen? Jesus sier, jeg er begynnelsen. Presenterer seg senere her. I Bibelen som det. Som den som er begynnelsen. Så all åpenbarelse, det er i Jesus Kristus. Men så kan du si, ja, takk og lov, jeg ønsker å få del i disse veldige åpenbarelsene. Og det er kanskje derfor du er kommet her, at vi skal dele noen av disse tankene. Så er det underbart å få del i åpenbarelse. Og det er på grunn av åpenbarelse i ordet at du er i Nardus, hadde du ikke hatt det, så hadde du gått til en av de andre kirkesamfunnene som ikke har åpenbarelse i ordet, eller som har vært veldig begrenset da. Men det følger noe med det, og det har vi opplevd i større og mindre grad, noen enn hver, at det følger noe med det å ha del i åpenbarelse. Og vet du hva Paulus sier i 1. Korinther 12? Han sier, derfor er det gitt med en satans engel som skal slå meg på munnen for at jeg ikke skal rose meg av mine høye åpenbarelser. Om den, sa han, ba Gud tre ganger at han måtte ta den bort fra meg, da kom Gud og sa, min nåde er det nok, for min kraft fullendes i avhengighet. Skrøpelighet, som det står i vår Bibel, avhengighet. Så det med åpenbarelse, det fører deg inn i en total avhengighet av Gud. Du kan ikke regne med støtte fra mange andre kanter. Men han sier det, en satans engel står stadig der og vil ta mot det fra han. Og sånn er det. De andre, de går så trygge og seilende gjennom verden. De danser gjennom verden med en svær pipekrav rundt halsen. Men de som har en åpenbarelse, de får oppleve som Paulus, at nedslått, men ikke til intetgjort, tvilende, men ikke mistvilende, og så videre. Du får oppleve de kontrasten i livet, som Paulus sier i illfemia, sier han, og i dysfemia. Illfemia og dysfemia, som betyr i godt rykte og i dårlig rykte. Ondt rykte og i godt rykte. Og sånn får de oppleve at det fører med det å eie åpenbarelse i ordet. Men allikevel så ønsker vi å få del i åpenbarelse. Så lever vi altså i det at det frelseshistoriske drama er i ferd med å ta ende. Hele det gamle testamentet, igjennom de forskjellige altere som jeg har vært inne på, som munnet ut i en gudstjeneste i et tabernakel, som gikk over i en gudstjeneste i et tempel. Jeg liker best å tale om gudstjenesten i tabernakelet. Og hvorfor? Jo, for tabernakelet var flyttbart. Hva er det som er et bilde på vår gudstjeneste? Om jeg skal tillade å si det, kanskje litt fort og slovete, da måtte man ha begrunnet det bedre. Men tempelet, det er et bilde på Guds evige helligdom i himmelen. Tabernaklet, det er et bilde på Guds helligdom iblant et folk som er på vandring. På vandring. Når de kom til tempelet, så skulle det ikke flyttes. Det skulle stå der, og det sto der i 1000 år. Du kan si, tabernaklet, det er mer et bilde på David og de krigene han førte over fiende og fra sted til sted, mens tempelet er noe som Salomo. Og Salomo, hva er det? Det er fredskonge. Og Jesus har enda ikke inntatt sin plass som fredskonge i det evige tempel. Derfor så føler jeg mer hjemme i et tabernakle med noen blaffrende telttepper og noe strittende geitehår som stritter ut imot ørkenstormen tak av skinnet. Jeg føler meg hjemme i den beskrivelsen, selv om jeg selvsagt taler også, som jeg har gjort mange ganger, om tempelet. Men jeg tror at tempelet er mer et bilde på Guds permanente bosted i det himmelske, og som er det evige bolig for Guds folk. Sånn er nå det. Det var bare en liten bisetning. Men vi er i ferd med å komme til ende i både det ene og det andre. Og vi er kommet igjennom evangeliene. Vi hører ikke hjemme i evangeliene. Guds menighet har ikke sitt faste bosted i det som kalles evangeliet. Har vi ikke det? Nei, evangeliene i sin egentlige form ble gitt til jødefolket. Det ble gitt i lignelse til jødefolket, mens Paulus kommer med noe som han kaller mitt evangelium. Visst tror vi på det som Jesus forkynte, at skjult i disse fire, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, skjult i det, ligger der et utvidende betydning av det. Men det aller meste av det dreier seg ikke om et budskap til Guds menighet i dag. Det er det som de dessverre i sine teksttrekker fullstendig mistolker. Men det som det dreier seg om i dag,
det Paulus evangelium. Det evangelium som gitt til hedningene, som han sier, det har aldri vært forkynt. Ja, men forkynte ikke Jesus? Nei, Jesus forkynte det ikke. Han sier, det evangelium jeg forkynner, har aldri noen gang tidligere vært forkynt for menneskets barn. Jeg har en bibeltime for mange år siden, jeg vet ikke om det tatt opp, men hvor jeg taler om de to evangeliene, Jesu evangeliet og Paulus evangeliet. Og det veldig adskilt evangelier i Bibelen. Ikke kollisjon med hverandre, men det en videreføring, det som Paulus kommer. Og vi nå ved avslutningen også av det, i det vi vittner for den aller siste tid. Vi har passert Efesus menighets tid, vi har passert Smyrna, vi har passert Pergamum, Thyatira, Sardes, og vi lever nå altså i denne blandingen av Philadelphia og Laodikea menighetstid, hvor han sier til både Philadelphia, han sier til Philadelphia, se, jeg kommer snart, ta vare på det du har. Så vi Philadelphia, det siste av de trofaste menigheten, som gått inn i Laodikea, hvor de ikke trofast lenger, men hvor han henvender seg til de få trofaste, og sier, den som hører min røst, så jeg vil gå inn til ham og holde nadve med ham og han med meg. Det enda noen få trofaste som allikevel må finne seg og leve i sånn en frafallen tid. Og det har vi lest om mange ganger. Så det at Johannes får beskjed om å skrive. For å gå til Johannes åpenbaring igjen, så får han beskjed om å skrive. Men når vi lever i en veldig betrodd tid, vi de siste vittnene som lever like før Johannes åpenbaring. Og derfor har jeg også en gang talt om Judas brev, og jeg anser det budskap som jeg talte den gangen i en del bibeltimer fra Judas brev, som meget viktig, for det beskriver tiden like før Jesus kommer. Det ikke for ingenting at det også plassert. Ja, men var det den hellige ånd som plasserte bøkene? Nei, du kan vel si at det var en kommitté som kom sammen for å ta ut de kanoniske skriftene, og som plasserte dem i Bibelen i rekkefølge. Men tro endelig ikke at de satt der og bare ut fra sitt eget kloke hode bestemte det. Gud våka over den plasseringen av disse forskjellige bøkene og brevene som i Bibelen. Og derfor så finner vi at Judas brev plassert som det siste brevet før Johannes åpenbaring, og beskriver da kanskje mer enn noen andre situasjonen. Om skamflekkene ved kjærlighetsmåltid, om de som har gått Kains vei og Biliams forvillelse, og så videre og så videre, de som ville havspå, utskommer sitt eget skam, villfarende stjerne for hvem mørkets natt rede. Så det var de som Enok spådde om, den syvende fra Adam. Det var han som spådde om disse udugelige, ugudelige menneskene som lever da i endetiden. Men så sier han, dere elskede, dere må holde dere i Guds kjærlighet. Der må holde deg fast i Guds kjærlighet i en tid hvor de aller fleste har forlatt den første kjærlighet. Hva var den første kjærlighet? Den første kjærlighet, det kjærligheten til ordet. Det det som vi leser om som var den første kjærlighet. Det var kjærlighet til ordet. Det var kjærlighet til ordet. Det var det som var den første kjærlighet. Noe om det. Men så det altså at han ble befalt i det fjerde verset. Så skriver han her i det 11. verset du tenker på, det du ser, ja, skriv det i en bok, og send det til de syv menigheter. Send det til Laodikea-tid. Send det til de syv menigheter, inkludert Laodikea. Daniel og de andre profetene kom med brudstykker. De kom med brudstykker, for i Åpenbaringen 19 og vers 10, så sier han at Jesu Kristi vitnesbyrd profetordets ånd. Alle sammen brakte en lite lys. Jeg vet ikke om du husker en gang, tror jeg fortalte i et møte om en kirke nede i Europa. La det være at det kanskje en katolsk kirke, men jeg så et bilde fra den kirka, hvor Jesus stod bildet ved alteret, stod bildet av Jesus. Og rundt omkring i hele kirka, så var det statuer av alle profetene. Og alle profetene sto med hver sin lille bokrull, og så pekte de frem til Jesus. Og hver av dem hadde noe som de hadde skrevet om den personen. Forstår du? Veldig talende bilde egentlig. At Jesus sier,
Han tok dem til profeten og alle skriftene, og så sa han, det meg de taler om. Det meg de skriver om. Så alt sammen dreier seg om Jesus. Det Jesus som hovedpersonen i Bibelen. Det han som hovedpersonen. Så sånn det at Johannes åpenbaring gir også uttrykk for det. At han hovedpersonen, for Jesus sier det om meg det taler. Han den endelige oppfyllelse. Og Johannes åpenbaring i grunn den endelige oppfyllelse av den første profeti i Bibelen, som første Mosebok 3, vers 15, hvor han sier til kvinnen, han sier til Eva, at din slekt, din sæd, skal knuse slangens hode. Har det skjedd i dag? Nei, det har skjedd profetisk. Og vi tror på det, at slangens makt brutt. Men sannelig ser vi at både hodet og hale fungerer i dag. Sannelig ser vi at det fungerer. Men allikevel så det i sitt verk at han knuser den. Og Johannes åpenbaring i grunnen en beskrivelse av hvordan slangens hode til syvende og sist knuses. Og han kastes i ildsjøen, som døden over døden. Så der det at selve døden lider døden. Den andre den annen død, som ildsjøen, ikke selv om han lever videre i en ildsjø. Den andre død, det døden over døden. Forstår du? Da ikke døden noe mer. Da ikke Satan og dødens makt, og de nedbrytende kreftene, sorg, sykdom, død, psykisk, fysisk lidelse, alt sånn, det for evig og alltid opphørt. Det skrevet i og la meg bare ta et ord da fra Apostlenes gjerninger. Apostlenes gjerninger i det tredje kapittel og 21. verset så står der at det Peter som holder denne talen ber folket fatte et annet sinn og vende om så sier han 19. verset så fatte et annet sinn og vende om sier han jo dette ikke talen på pinsedag dette talen lenge til pinsedag så fatte et annet sinn på pinsedag han omvender han verden til døp i Jesu Kristi navn synes for han skal få en helligåndsgave her sier han i det tredje kapittel. Etter de har helbredet denne vannføre tiggeren, og de blir stilt i regnskap for at de har brukt Jesu navn i den forbindelse, så sier han, så fatter et annet sinn og vend om, for at deres synder må bli utslettet, så husvalelsens sider kan komme fra Herrens åsyn. Ja, men ikke de kommet da? Nei da, han sier, der husvalelsens sider som kommer, og han kan sende den for dere utkårde Messias Jesus, som himlen skal huse, inntil de tider da alt blir gjenopprettet, så Gud har talt ved sine hellige profeters munn fra eldgamle dager. Ser du? Her taler han altså om en ny dag, når Messias kan komme. Han talte jo på pinsdag om den Messias som kom, og som de korsfester. Han sier de slo han jo igjen. Han ble korsfestet ved deres urettferdige hender, og han ble overgitt til døden av Pontius Pilatus og ypperstepresten. Han taler jo til dem. Han taler jo til dem og anklager dem for å ha myrdet Messias. Han sier at Gud har gjort denne Jesus både til Herre og til Messias. Altså både til Jehova og Messias. Denne Jesus som det. Denne Jesus både Jehova og Messias. Ikke sant? Så hele treenigheten om det skulle finnes og sånn, i den ene Jesus. Det sier han jo i det andre kapittel 7. vers, at Gud har gjort han både Herre og Messias, altså til Jehova Messias. Så sier han, men nå skal det komme altså en Messias, som himlen skal huse inntil de tider der det ble gjenopprettet. Forstår du? For det står i 1. Peters brev, at de gransket og ranset hvilken og hva slags tid Kristi ånds var i dem, talte om, da den på forhånd vittnet om Kristi lidelse og herligheten deretter. Men mellom Kristi lidelse og herligheten deretter ligger det altså 2000 år. Kristi lidelse, det var Golgata. Herligheten deretter, det når Gud oppretter sitt rike på jorden. Og derfor sier nå må dere omvende dere, så dere som jødefolk kan oppleve det som dere forkastet den gangen Jesus kom første gang. Så husvarelsens sider kan komme, og han kan sende den for eder utkårde Messias. Den for menighet utkårde Messias, den sendt. Men den for eder utkårde Messias, som himlen skal huse, inntil de tider blir gjenopprettet, som profeten har talt om. Forstår du det? Det noe som ligger foran. Og det det som Johannes åpenbaring skriver om. Det det som det rike som da kommer. For han taler om en ny himmel og en ny jord. Hvor rettferdig det bor. Men jeg tror ikke vi skal
kanskje gå noe lenger på det, det var noen forskjellige ting her, men vi kan ta det neste gang.